Hei og velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det en ny episode i GTA-serien Norsk Gamer på Eventyr. I dag så tenkte jeg jeg skulle gjøre noe oppdrag. Jeg vet ikke hvilket oppdrag jeg skal gjøre da, men det får vi da bare se. Og så er det en ting å fortelle dere. At siden sist så som sikkert ser, så er en drap frisyren her. Og så har jeg fått meg et nytt hus. Jeg bor ikke i vanlig hus, bor i sånn blokk på spillet her nå. Nå skal jeg gå ut og vise dere det. Det ser likende ut som de andre innvendig, men jeg skal bare gå ut og vise dere det. Don't say anything. Jeg skal bare gå til garasjeporten. Så skal vi se på hvordan det ser ut på utsida her. Hvordan det ser ut, så dere får se til dere da. Sånn her ser det ut. Det står Dream Tower på det. Ja, sånn ser det ut da. Så tenkte jeg kunne gå inn og prøve å finne noe oppdrag. Prøver vi å se om det er noe oppdrag jeg kan få gjøre. Kan ta Martin-oppdraget der. Jeg kan bli med på det. Så får vi se hva det er for noe å høre. Herre her. Det blir spennende stedet å se hvordan oppdraget her er. Så snakkes vi når oppdraget er startet. Det gjør vi. Da er oppdraget startet. Og det ser ut som at det er en sånn der vi skal ta ut det andre laget. Eller ikke andre laget da, men ta ut fiender da. Ser det ut som. Som jeg bruker alltid å si i norske med PMT-episode da. Så kom med forslag hvis du har noe plan på du har lyst til å se i serien her. Så bare kom med dem, så skal jeg få prøve å få gjort ditt forslag i fremtidig episode. Så man klarer å få det. Jeg drepte av en fin her. Ok, jeg drepte av en annen til laget tok igjen. Yes! Klarte vi bølge nummer 1, står det. 23 kills totalt. Det er bra. Skal vi bare forberede oss til neste bølge med fiender her. Skal vi begynne snart. Da er vi i gang. Nei, nå døde en på laget! Nei, det døde jeg! Nei, det var ikke helt bra da, men sånn skjer. Tør jeg bare å følge med på han Adi.
som han klarer å ta ut folk i omnibølgen. Det gjør han, og han gjør ganske bra. Han gjør at du klarer bølgen om to. Siste veien, tror jeg. Alle har gjort dere her før, så vet ikke jeg hvor mange bølger det i en sånn runde. Så vi spennes å se det da. Blir det å se hvor mange runder det da. Nei, nå trodde jeg igjen. Det var ikke artig å dø. Igjen. Spøkte 1994. Så må jeg klare å være med å lukke at du tar bølgen med 4 og 5. Ja, på vei 4. Eller jeg vet ikke hva, i hvert fall så er vi et på en egen ny bølge, da. Gjemmer jo oss her, sånn at ikke fiendene kan få til å ta oss ut, for det et. Bølge nummer 5. Jeg vet ikke om jeg skal gjøre en helt oppdrag til etter hele her da. Er ferdig. Så det får vi nå bare se alt om det blir noe mer drag av det. Thank you.
No, y es verdad. Un o tal vez Fari Carter número fam. Sí, muy famoso afectar. Tara tres que po Fremont. Oso Tadeusz No, fin yo tengo una te brindo mi otra en leer un ya el lunes para leer el cadena y brief loco sea no era de lo de parar es no que se da no era ni fallo da in por server por free mode da va a ver como en por server Er vi nå, så da får vi bare se. Hva vi skal gjøre. Så stikker vi hit. Dit. Så ser vi om vi finner noen bil, og så skal jeg prøve å finne ut hva vi skal gjøre da, vet du, når vi har funnet oss en bil vi kan kjøre, vet du. Det skal jeg, vet du. Det blir spennende å se om jeg finner noen bil her eller ei da, for at, fordi at det er alltid så artig det. For GTA, synes jeg. Kom igjen, bil, GTA. Så da gjør vi kjøre fort, bare rakkert. Så kjører vi bort der, og så finner vi oss en plass vi kan stoppe oss og få sjekket litt på kart. Og se hva vi skal gjøre. Så skal være vi skal gjøre. Vi kan gjøre noe heist, så da tar vi turen dit vi. Her er vi da, vet du. Så da blir det litt, ja, tur det. Nei, som sagt, jeg tenker å få ordnet videoer på andre spilling, bare GTA, for at det er mye, det er bare GTA-serien som er i videoform. Så resten, det er sånn at man blir streamet nesten, så jeg, ja. Og så er det blogget innmellom da, men det er det som er blogget nå. Tenkte jeg kanskje jeg får laget noe andre type gaming-videoer. Kanskje en CSGO-video eller et eller annet. Det skal jeg prøve å finne ut, så får dere sett det når det kommer. Ja, så jeg vil bare snakke litt om det, vet du. Sånn at dere vet at det kommer andre typer gaming-videoer enn bare GTA-serien.
Det er lang. Men når vi er frem til høystsymbolet, så tror jeg vi sier vi snakkes. Da gjør vi sånn at jeg får holdt meg noe høyst når vi er frem. Da er vi frem til høystsymbolet. Så får jeg tenkt at vi nok bruker bildet der. Så går vi bort til... Don't say anything. I don't know you. Sånn. Kommer bort til noe, hva er det nå? Skal vi se på kartet om jeg er på rett plass til høystsymbolet? Om det ikke har flyttet seg, altså. Det var rart. Jeg så jo et høystsymbol over der. Det var rart, men vet du hva? Nå går jeg på telefonen. Så tar jeg velget Simon og Trey der. Gjør det enkelt. Martin har høyst nå. Men det får bli en annen gang. Så blir det... Så blir det siste oppdraget for denne episoden av du. Får det bare bli. Sånn får det bare bli akkurat nå. Da er vi i gang. Vi går til NVIA her, ser du. Nå tar jeg og sitter på meg inn i den der. Må ikke han vil si det blir med. Nei, det vet jeg. Så kjører vi litt selv da. Da ja. Gjør vi du... Jeg håper at oppdraget her blir suksess, og at vi blir fullført. At ikke noen dør eller et annet som gjør at oppdraget blir fjellet. Men det synes ikke jeg er noe artig for laget du har det. Fjellet og et oppdrag, synes jeg, og det synes jeg er dumt. Som sagt, hvis vil ikke ha noen forslag til ting vi kan ting jeg skal gjøre i fremtidig episode av Gutta ser norsk eventyr, så jeg kommer kommentar for det, så skal jeg holde ut et forslag, kanskje ditt forslag blir gjort i en fremtidig video. Det kan hende, vet du. Denne oppdraget tror jeg har gjort før en gang også. Faktisk. Så da følger vi etter andre på laget. Og nå har vi politiet etter også. Så her er spionene som bare det vil gjøre. Kjører vi hele veien, så følger vi markeren som er på kortet her. Vi leder oss hele veien, Jørn. Snarvei. Sånn. Da var det ikke snarveien. Nå er det bare om å miste politiet. Da prøver vi på det.
Mr. Brunello Red. Men oj oj oj, nästan krascha. Gubben har det. Nej. Stå bild på skjultet, nej! Ta er med andre i. Nå tror jeg vi har hele oppdraget her. Så vi bare kommer inn her. Så svømmer vi oss ned i det her. Du ser jo om den finner oss. Nei, det var så bra, så da kan jeg bare dra til bilkjappa med den bilen her. Kan vi gjøre, så får vi tjekke oppdraget her på fullført lista. Kan vi få gjort. Så får vi se hvor mye penger og herpepoeng som de får av dere oppdraget. Det blir spennende å følge med på. Satsa på han i den fyren der. Hva er han? Oi, sånn. Oi, sånn, se sånn. Hvor pyrken kom. Nei! Dødde jeg greier også. Hva er det for noe? Det er motsikkert der, ja. Der klarte vi oppdraget, endelig. Får vi 5000, ja. Får vi litt her på en. Oi, der løvde jeg oppå. Det er bare lekkert. Trykker jeg på remote. Så får jeg bare snakkes igjen når vi er inne i free mode. Når den er ferdig låda til free mode.
fine, baby. Da avslutter vi episoden der vi startet den i leiligheten min på spillet her. Så ser jeg bare at Usta har fått oss sett på denne episoden av Norsk Game på Eventyr. Så snakkes vi i neste episode. Og så husk å abonnere og like hvis du likte denne episoden og vil ha mer av Norsk Game på Eventyr. Og så trykker du på bjella, da får du varsel når jeg legger ut nye episoder, og når nye andre type videoer kommer ut, og når neste gang jeg live, så får du varsel om det i innboksen din på YouTube her. Og så kan du, hvis du ikke har sett forrige episode, så kan du trykke på videoen, som er håpetligvis øverst der, eller nederst da, den er en eller annen plass på skjermen nå. Og så trykker du på profilbildet mitt på YouTube for å abonner. Eller så kan du bare trykke på abonner-knappen under videoen. Det ønsker jeg bare for meg å si tusen takk for å sette på denne videoen. Følg med, kan jeg gjøre neste på kanalen min. Over og ut.